Amazing grace, how sweet the sound. Ja, kanskje dere har hørt denne sang før. Men jeg skal synge Amazing Grace, men i en forskjellig vei. Emmanuel Woodrun har innspilt, han har hans egen version of Amazing Grace, som jeg skal synge nå, og jeg håper at dere tar den sang imot. Det er ikke fordi du er perfekt, for Gud ga hans egen sønn til oss, men det er fordi han elsker oss så høyt. Så jeg håper at dere kan, og meg, kan ta denne sang imot, og huske, det er Guds sin amazing grace. Safe thus far, and grace will.
Sí.